Snart 10 år så har de turnert land og strand rundt til lappebrøl med raske menn. Og nå har de tatt den helt ut med programmet 20.00 her på TV 2. Bare se på det her. Det blir full aktivitet i ribbeveggen. Innebandy. Det blir tjukkass. Gymkanal for deg som er skikkelig glad i gym. Sjekk det store stankelbeinet utenfor her. Hvorfor jeg ikke kommer inn hit? Shit, det det største stankelbeinet jeg noen gang har sett. Det ikke viktig for handlinger. Det ikke viktig for deg som skuespiller. Jeg kan ikke spille. Hva du vil at vi skal sminke den jævla mandarinen? Hva faen det en live? Det blir ofte provosert, så da lager jeg kunst av det. Akkurat. Hvis du kunne late som om vi satte en ubåt i for eksempel Afghanistan. Afghanistan er ubåt. Ja. Ubåt i Afghanistan. Ta godt imot Anders Hoff, Eivind Rafto og Kalle Hellevang Larsen. Velkommen hit. Hyggelig å ha dere her. Dere kommer rett fra opptaket, ja. Ja. Det stemmer, for en prikk her på programlederen. Hva har dere gjort? Men hva har dere gjort for i dag? Du, vi er veldig glad i skjult kamera, men vi er på en måte i vår spede fødsel når det kommer til å lage skjult kamera-innslag. Så vi er på nummer 2 nå. Vi har laget 1, så det gikk veldig bra. Nei, ja, og nå kommer vi rett fra et annet som også gikk veldig bra, synes jeg. Ja. Det gikk veldig fint. Det går bedre og bedre, liksom. Og hva skjedde i dette skjult kamera? Jo, det som er litt av greien var at vi spiller på redsel til folk da, og redsel er spesielt for krypdyr og insekter og sånn. Så første gangen hadde vi da at Øyvind var kledd ut som et stankelbein og kom inn på en kafé, og i dag så var det edderkopp. Vi har jo klippet, litt klipp av det her. Ja, så det, ja, vi kan jo se på det. Bare legge ut, ja. Shit, sjekk ut den store edderkoppen på bokhylla der. Og jeg kan ikke fordra slike edderkopper. Håper den ikke kommer hitover. Begynner å finne formen på deg. Hvordan er det å være edderkopp der? Er det... Nei, det er ikke noe pinlig eller noe fløyt. Det går helt fint. Ja. Folk går jo rett på, liksom. Ja, de blir jo dritredde, liksom. Vi skulle se fjesen når vi avslår hvem vi egentlig er, så blir det helt overrasket. Ja. Det er jo tre kamerater, tre komikere som jobber sammen, skal være morsomme. Det høres jo komplisert ut. Det er helt riktig. Ja. Det er ganske komplisert egentlig, men vi har på en måte vent oss litt til hverandres lynne og sånn, så vi prøver å overse det meste av hverandres personlighet etter hvert. Ok. Ja. Nei, jeg vet ikke om du er helt enig. Jeg vet ikke hvor ærlig vi skal være her. Nei, det går kjempefint da. Ja. Nei, jeg tenker jo at hvis det skal være litt ærlig, hvis det er greit å være litt ærlig, så synes jeg blir drittlei litt av andre mange veldig ofte, liksom. Og det er jo, jeg kaller det på en måte en ting, du er jo Kalle, liksom. Skjønner du? Det er jo en lærlig. Jeg har ikke sagt noe, men det er jo en ting jeg kaller meg på en måte Kalle, men det er, jeg synes faktisk Øyvind, for det er den som irriterer meg faktisk mest. Hvorfor det? Nei, det går mest på at han, han er blitt, han er blitt alt for glad i barna sine. Skjønner du hva du gjorde? Ja, men det mener jeg, han har blitt så utrolig glad i barna sine. Det var gøy i starten, liksom. Kult, han har fått barn, og var moro. Hvorfor er grenser hvor glad er man? Ja, det er litt nærlig. Han er irriterende glad i familien. Han har egentlig bare lyst til å være hjemme og dulle med de unga, og stå opp klokka 7, og rulle rundt med grøt, og komme innom jobben, og rindre litt tidlig i barnehagen, og... Slutter han unna, eller noe? Ja, han gidder jo ikke en dritt, liksom. Han er jo... Du pendler jo for felvete. Det er jo et slitsomt liv. Men du er jo blitt en dame-rafto, det er det som er problemet. Ja, ja. Du er så knallhard, Anders. Ja, jeg er hard, men jeg mener seriøst. Jeg tror du går, jeg tror det er en sånn fyr som går rundt og venter på å få melk i brystene. Jeg tror det er det vi håper på den dagen du kan få lov til å leve barn.
Nå skal jeg ta på en hånd hvor mange ganger Anders har sittet barnevakt for mine barn, satt i 4 år. Dette her kommer meg en eneste gang, så jeg sier, men Anders, du skjønner ikke, for du har ikke barn selv. Vet du hva greia er når jeg ser på deg ofte? Det er grunnen til at jeg ikke har barn. Nei, det er noe som har bygd seg på kina. Det er koselig å være sånn terapi. Ja, det føler jeg at vi er litt sånn... Det er doktor Phil og doktor Phil og doktor Fall. Dere hadde deres første show sammen i 2003. Dere har 10-årsjubileum i januar. Vi gratulerer på høyre. Hvordan har dere forandret dere i løpet av de 10 årene? Ja, det føler jeg har svart på. Jeg skal stille og si det, for Anders har vært ut. Du tror det var Anders, det var det andre. Spurt deg, Øyvind. Er du PMS, eller? Du, vi har helt sikkert forandret oss veldig. Vi har jo vært på en lang reise på en måte sammen, helt siden 2003. Vi var jo gode venner, og er jo gode venner fortsatt. Vi er jo det. Neida, men... Jeg synes vi på en måte så er vi jo litt det samme da. Altså, vi jobber jo alltid hardt for å... Sammen, vi gjør det som jeg var litt slimm her nå, så står jo... Vi jobber jo litt av og til, jeg også. Vi står jo... Ja, det gjør det. Så vi står jo liksom hardt på for å prøve å få til, og jeg synes vi er akkurat som vi pleier å være. Det er jo sånn, noen ganger så blir det gøy, og andre ganger så blir det ikke gøy, og ingen skjønner helt hvorfor det blir gøy og ikke. Okej, det är så. Jag har rekast där i det. Det är ju en såplös intervju. Eller så kanske jag kommer. Nu, men det är ett segment i programmet deras som vi liker väldigt väldigt gott. Och det är när dere hyller. Det er ett segment i programmet dere liker godt. Som virker veldig, veldig, veldig godt. Dette er favoritt. Skal du gå igjen da? Skal du gå igjen? Nå er det ikke alltid verste verden, Anders. Ikke alltid verste verden. Nå kommer vi skryt. Ja, nå kommer vi skryt. For at dere hyller hverdagshelter, det synes vi er veldig... Det er veldig gøy å se på. Det er veldig gøy. Og det er mange som fortjener den hylleste hverdagen. Og vi ble veldig inspirert, det ble vi, for vi har jo en fyr. Vi har en fyr, for dere vil ha taxi-sjåfør. Taxi og pizza-bud, og kiosk ansatt. Ja, vent da. Så langt. Ja. Og vi har som sagt da en fyr som heter Kåre Bolstad. Han har renseriet Billig Vask og Rens, rett nede i gata her. Og han har da levert dresser til oss i Gud vet hvor mange årene minst. Og han er sånn, han er uansett, han kom på tid, han er her, han er for oss. Vi har aldri møtt den før. Nei. Men vi har aldri møtt den. Vi har aldri møtt den, men vi har, de som da tar imot dressene våre, har sagt at han har alltid bli, alltid hjelpsom. Det er ingenting er noe problem noen gang. Så derfor så ringte vår assistent Kim, han ringte i går og bestilte da nyrenset dresser opp hit. Komtrent akkurat nå. Ja. Så planen er da å lure han inn i studio her, uten at han vet noen ting. Og deretter da, rett og slett overrasket han med sånn skikk. Nå må jeg ikke snakke litt langt. Ja, ja. vi tror han er på utsida av studio nå. Vi har et kamera ute i gangen her. Ja. Han skal da få en kjempefeiring. Der sitter han. Nei, du får Kim til å... Det er han, ja. Ja, du får Kim til å hente han, ja. Så kommer han inn i studio her. Og nå skruer vi av lyset, så nå er det veldig viktig at publikum er helt stille. Dere hjemme trenger ikke være så stille, men dere kan jo late sånn. Få på det kameraet, men skal vi se. Ja. Se der, ja. Da er han på vei inn. Ok. Ta vel imot Kåre Bolstad! Ja, da må du sette deg her, vær så god. Du, vi... Vi må jo... Vi skal ta dere tusen takk. Tusen takk, vi er jo alltid så bra. Hvordan har du det nå?
Jo, har utrolig bra. Ja. Du skjønner, vi har hørt den fantastiske jobben du har gjort for oss i mange år, så vi hadde rett og slett bare lyst til å gi deg en hyllest. Du, verden, det var virkelig kjekk å være. Nå sitter her noe du har lyst til å si til det norske folk? Dette kom veldig overraskende på meg. Hvis jeg har gjort så god jobb, så må jeg si at jeg er overraskende. Og jeg hadde aldri trodd jeg skulle få lov å se dere i lys levende tilstand. Det var på tide! Vi må jo bare si at billig vask og rens, det er sted å rense. Alle må gå og lyse, takk. Raske menn ser du i TV-programmet 20.00 på TV2 hver onsdag klokka. Ja, 20.00. Tusen takk for at dere kom. Tusen takk til deg. Tusen takk til Kåre Bolstad, Raske menn!